Kjære landsmøte, i fjor så feiret vi 20-årsjubileet for Norges nei til EU. Det var en deilig feiring. Og jeg, som veldig mange I salen her tror jeg, våkna politisk til EU-kampen på 90-tallet. For folkestyret mot medlemskap I EU. Men det var også en annen kamp som fikk oss inn I partiet på 90-tallet, og det var kampen som pågikk for folkestyret mot WTOs frihandelsregime. Senterpartiet var en klar og tydelig røst mot WTO, sammen med en bred global allianse. Og WTO-forhandlingene, de gikk jo I stå, heldigvis. Men nå, kjære landsmøte, så står Norge overfor nye lignende slag. For når sterke krefter I WTO, eller syntes at WTO-systemet ikke leverte godt nok etter forventningene, så fant kapitalkreftene nye og andre veier, og man startet forhandlinger I nye kanaler. Dagens forhandlinger om TISA og TTIP til forveksling veldig likt de WTO-forhandlingene som pågikk på 90-tallet. Bare med enda mer hemmelighold, og med enda høyere ambisjoner på vegne av multinasjonale selskap. Vi vet for eksempel at TTIP-forhandlingene mellom USA og EU kan få enorme konsekvenser, blant annet for norsk mat. Ikke bare fordi at toll på importert mat skal ned, men også fordi man skal harmonisere regelverk på GMO, hormonbruk, antibiotikabruk, dyrevelferd, og så videre. Og EU-regler blir som kjent norske regler etter hvert. I TISA-forhandlingene skal man sikre mer fri flyt. Og det som forutsigbarhet for internasjonale selskaper, det vil bety I praksis at en framtidig regjering I Norge, hvor Senterpartiet selvfølgelig inngår, ikke kan rette opp tidligere regjeringers feilgrep. Altså, I klartekst, det Erna privatiserer av velferdstjenester og offentlig eierskap, vil en ny regjering kanskje ikke kunne endre på. Det mange tapere I et globalt frihandelssystem. Men en av de største taperne demokratiet. TTIP og TISA-avtalene kan presse fram tvisteløsningsmekanismer som lar multinasjonale selskaper saksøke land fordi de innfører nasjonale regler for miljø, helse eller arbeidsrettigheter. Og vi har noen eksempler allerede. Kanada for eksempel saksøkes fordi de innfører tiltak mot miljøfientlig utvinning av gass, såkalt fracking. Egypt blir saksøkt fordi de vil innføre minstelønn for fattige arbeidere. I Australia har tobakksgiganten Philip Morris gått til sak fordi Australia vil trykke advarsler på sigarettpakkene. Det som man nesten ikke tror det sant at folkevalgte regjeringer ikke skal få lov til å innføre krav til miljø, helse og arbeidsrettigheter. Men det sant, og det foregår I dyp hemmelighet. Taletiden min oppbrukt, dessverre. Min ambisjon at Senterpartiet skal stå I fronten når det gjelder kampen mot internasjonale frihandelsavtaler. Det en kamp vi faktisk ikke har råd til å tape.